Er det den leken han vil skal få med seg? I morgen, tenkte jeg. De lager litt lyd også. Han må jo få en leke med seg herifra, sant? Så de var på passing, da med søstera si. I grattangen. Ja. Ja. Til han blir solgt. Ja. Så bra det. Avlastning heter det. Her hjemme. Lale, det holder. La ungene dine få ha den der. Åh, ikke prøv deg. Han er jo så fin form og så videre. Ja, han reagerte på vaksinen, kanskje. Ja. I morgen er dere 2-3 måneder, og i dag er han rundt 2-3 måneder. Ja. Ikke bite på fingrene. Nei, det får de ikke lov til. Nei, det skal ikke være de får lov til å gjøre. De er jo så ivrige, vet du. Hvis jeg. Ja, 11. august 2017. Fine skapninger, de der tre. Her ligger mitt, veldig fin. Kan være utstillingshunder alle sammen. Jeg må nå skryte. Må nå skryte, sant? Onkel Timon, mor er flink å skryte av hundene sine. Det gjør ingenting. Det gjør ingenting. Vi er så fine. Ja. Så stor hale.